Den filmen da. Skål før spørsmålsrunde. Med vann. Ok, ja. Okay. Ja. Vil du starte den her, som du hater den? Nei, kjør du. Ok, hei alle sammen. Nå skal vi gi svaret på spørsmålsrunden, som var for en god stund siden. Da starter vi bare. Det er noen som lurer på hvordan folk forsvant under den Paranormal Activity-uka. Det må du svare på. Nei, det var ikke deg. Nei. Hvordan de forsvant? Det begynte jo... Første natten så begynte det jo med at... Hvem som forsvant da? Hvorfor spør du meg? Jeg husker ikke. Men spørsmålet er hvordan de forsvant. Hvordan de forsvant? De gikk ned på synk og kom aldri tilbake. Altså der man går for å snakke sånn enmannsintervju, eller hva jeg skal kalle det. Ja, så produksjonen ba de rett og slett pakke hofferten og snikke seg ut. Tele fikk vel beskjed om å snikke seg ut etter Kevin sov, så de gikk selv, og ingen skulle komme inn på hotellet og klinne på dem. Ja, bra. Har dere noen fobier mot hverandre? Vil jeg si? Du hater tærne mine. Men jeg hater alle sine tær, men dine er litt ekstra ekle også. Ja. Hæ? Du har mannene tær. Jeg har helt normale mannene tær. Ja, med masse sorte krøllete hår på. Det er jo for dumt. Faen så brunere du er i meg. Alltid. Nei, det er for at du sitter lenger bak. Ja, har du noen fobi mot meg? Nei. Hva det skulle være? Jeg vet ikke, jeg synes det var egentlig bare... Jeg liker ikke øyenbrynene dine. De er for stor. Skjerp deg. Når ble dere egentlig sammen? Ja, vi har ikke noen dato på det da. Nei, jeg vet ikke. Nei, ikke heller. Vi ble noen sammen en gang. Hvorfor drar dere til Portugal med Alex og Martine? Nei, vi blir tvingt. Og hadde det ikke vært for at vi fikk deg gratis, så hadde jeg aldri giddet reist på tur med de to. Nett. Så det er grunnen for at vi blir tvunget til å dra dit. Det er helt jævlig. Det var egentlig en helt grusom tur også. Ja, det var ikke noe gøy. Nei. Hvem andre skal til Bali? Vi skulle egentlig mange. Men plutselig så var det ingen som kunne. Så vi sier bare oss to. Kanskje Alex og Martine skal være med. De får betalt det også, for at... Nei, vi drar ikke frivillig på ferie sammen. Neida, kanskje Alex og Martine skal være med. Men hvis ikke de blir med, så blir det bare oss. Hvis dere ikke hadde møttes på PA, men bare ut på byen, hadde dere sjekket hverandre opp da? Jeg tror aldri jeg har sjekket opp noen på byen. Den er superkleint. Det tror jeg faktisk ikke. Du er frekk! Nei! Jo! Nei! Jo! Du sier jo det selv, du også! Jeg sier at jeg sjekker ikke opp folk på byen. Nei, ikke heller. Men du sa det sånn at du tror ikke at du ville sjekke meg på byen. Det er jo ikke det jeg sa. Nå tar du alt ut av kontekst her. Ok, hva sa du da? Hæ? Hva sa du da? Jeg sa bare at jeg tror ikke at noen av oss har tatt lyst til å tisse. Hva jobber Morten som? Ingenting. Jeg gjør jo ingenting. Nei, men du får jo inn penger. Ja. Altså, hva gjør du for å få inn disse pengene? Skal jeg si at det er en Instagrammer, da? Ja, det er jo det du får penger på. Ja. Snapchat, Instagram. Ja. Og... YouTube! Ja! Har dere snakket om å flytte sammen? Ja, vi skal faktisk flytte sammen om to uker. Du, det her blir bare tur. Ok. Folk kommer til å klikke. Nei, jeg er ikke sånn. Vi bor jo egentlig sammen. Ja, så å si. Uten å bo sammen. Men altså, vi har ingen rush. Jeg trives å bo sammen, Andrea. Vi trives som naboer, enn så lenge. Ja. Sofie, hva hadde gjort hvis Morten var utro med Andrea? Du hadde gått inn og... Hvis jeg liksom hadde sett at de hadde vært... Ja... Walked in on them. Hvis jeg skal si det nøyaktig hva det stod her. Da hadde jeg seriøst ikke visst om jeg skulle le eller gråte, for jeg klarer ikke å se på meg at Morten og Andrea har tilknyttet ingen til hverandre. Da hadde jeg gjort det slutt med Morten, og så hadde jeg nok pakket tingene mine og flyttet ut fra Andrea, for det hadde vært veldig spesielt å skulle bo med en som hadde ligget med kjæresten min. Og hvertfall siden jeg og Andrea er så gode venner, så nei,
Da hadde jeg gjort det slutt med kjæresten min, og visste hun av meg. Gjort det slutt med Andrea? Ja. Gjort det slutt. Vennskapet vårt hadde vært over for godt. Det hadde vært veldig spesielt. Ja. Ser man... Hei, Sofie og Morten, jeg er fra Sverige, så hoppas ni forstår. Jeg tenkte bare fråga en allmenn fråga. Ser man ut som man gjør i spegel? I spillet? Oi, i speilet? Nei. Jeg er så ledsen for min kompis Sager at man ikke ser ut som man gjør i spegelen. Puss og krem. Hæ? I spegelen? Det må være speilet, men at man ser ut som man gjør i speilet. Jeg skjønte ikke. Nei, vi skjønte ikke det spørsmålet der, dessverre. Til Morten, kan du synge en sang da? Nei, vet du hva? Det er en spåvers. Jo, jo, du vet at det er gangstersangen din du spiller hver dag. Nei, det kan jeg faktisk ikke gjøre. Jo da, ta en sjek. Nei, det er ikke det. Jeg skal ikke begynne. Det var ikke mitt spørsmål. Jeg fikk spørsmål om jeg kunne gi deg poeng for syngingen. Det gir jeg minus 10. Hvem skal Celine hvis dere flytter ut? Dere eller Sofie og Kevin? Hvem som skal ha Celine? Hvorfor meg og Kevin? Ja. Hvem skal ha Celine hvis dere flytter ut? Dere eller... Det skal sikkert stå dere eller Sofie... Nei, Andrea og Kevin. Celine, hvis jeg har forstått det riktig, tror jeg. Men Celine er bare min hund. Så hun blir jo med meg, uansett hvor jeg flytter. Morten, skal du få tatuering, og hvis når, og hvor? Har ikke tenkt å få tatuering. Men hvis jeg måtte ta den tatuering, så skulle jeg ha det... Sofie i hjertet! Nei. Kjæresten min... Så hadde en palmehånd i... Og et fly under foten. Hvorfor en palmehånd fly? Hvilken sport gikk dere på når dere var liten, hvis dere gjorde? Du først? Ja, det var fortell. Jeg spilte fotball, og så drev jeg med ridning. Ja, hest er best. Ikke si noe nå, du kommer til å svare masse hestjenter. Ja. Jeg har drevet med fotball siden første klassen. Fotball. Fotball, ja. Altså, er han skikkelig dårlig fotball og holdt på så lenge? Hæ? Hvis dere er sammen hele tiden, ville det ikke vært koselig og like greit å flytte sammen? Altså, det er jo ikke det at vi ikke vil flytte sammen, men begge har det på en måte ganske greit. Jeg synes vi har det ganske greit som vi har det nå, jeg. Ja. Det er sånn, jeg trives med å bo med Andrea, vi har ikke vært sammen så lenge, så det... Jeg vet ikke, det er jo ikke noe å stresse med. Nei, overhovedet ikke. Den tid kommer, en gang. Den tid er en sorg, tenker jeg. Er du gravid etter snappen om ultralyd? Nei, jeg er ikke gravid, og den snappen der var kanskje bare litt internt mellom meg og Morten, for vi hadde sittet og sett på sånne videoer. Hvilket fotballag heier du på, Morten? Man United. Selvfølgelig. Hva kalte du det? Manchester United. Men du sa det på en merkelig måte. Man United. Man United? Er det liksom... Manchester United fotballklubb! Ja, Man United. Slengord. Du kan gå og legge deg og ri på en hest eller noe. Du kan gå og sparke en ball. Ja. Ja, greit. Ok, Messi eller Ronaldo? Ronaldo, uten tvil. Morten, har du hatt noen kjæreste før? Jeg har hatt to kjærester før. Er du forelsket i Sofie? Nei. Ja, jeg er forelsket i Sofie. Har du noen gang tenkt på hva dere vil at deres fremtidige barn skal hette, gutt og jentenavn? Jeg har et jentenavn som jeg ikke vil dele, for jeg er så redd for at noen skal ta det. Og vi har blitt enige om at Morten skal få bestemme guttenavnet, og jeg skal få bestemme jentenavnet, for at til jentenavnet der har jeg hatt lyst på siden jeg var sånn 6 år. Så kommer du ikke til å gi meg på den? Jo. Nei, det er kjempefint. Ja, du må si hva det er da. Nei, jeg vil ikke. Plutselig er det noen som tar det. Det er nesten ingen i Norge som heter det. Jeg har googlet det. Det er veldig, veldig få faktisk. Ok. Og jeg vil ikke ha sånn typisk navn som alle har, sånn som Sofie og Morten og Martin og... Ja, det navnet der er... Det var det du kom på, Sofie, Morten og Martin. Nei, men det navnet der er jo spesielt. Jeg skal kalle jenta vår for Celine. Jeg var livet om du skulle si det. Det er hemmelig, det vil jeg ikke si. Har du noen guttnavn?
Daniel. Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke tenkt sånn at. Hva er det dere hater mest med hverandre? Jeg tror ikke det. Det er ikke noe jeg hater med deg, men det er enkelte ting jeg kan irritere meg med. Når Morten er mester på å plage, det er så irriterende. Det er sånn, hvis du absolutt ikke, hvis du absolutt ikke vil bli plaget, du vet du har sånne dager der man, der man absolutt ikke skal plage deg, sånn som vi var på flyplassen på tur hjem fra Portugal. Og jeg var stresset for at Morten kom mest sannsynlig ikke med flyet, fikk vi beskjed om. Og da begynner han å dytte meg i kua, og dra ned buksa mi, og... Nei, nå var det slutt. Du var ekstremt irriterende, jeg sa slutt sikkert 20 ganger. Ja. Men det irriterer meg mest, og jeg, Morten har en greie med å... Hvis jeg for eksempel står og skal kle på meg en bukse, eller står og sminke meg, eller pusse tennene et eller annet, så kommer Morten og bærer meg og kaster meg i senga for ingen grunn. Det er gøy. Nei. Ok. Okay, hva er det irriterer deg mest om meg? Nei, det er fryktelig mange ting. Ja. Nei, det er ikke det. Jeg vet ikke helt. Irriterer meg. Det irriterer meg at du blogger så jævlig mye, for det tar hele dagen din. Ja, men det er jobben din, så jeg skjønner det. Du skal få lov. Er det irriterende at jeg blogger? Det er litt. Hvorfor? Du sitter jo mye bra på PC-en du også. Ja, ikke nærheten av meg, nei. Men, nei, takk. Ja. Åh, det var jævlig. Åh, fuck! Og så ser jeg på Celine Røyte. Ok, nei, nå avslutter vi.